Ah, ça pue, c'est pas. Reste. Ja, vad kör. Det är full ett, det. Så går det. Gick det annars? Vi får en deilig buks. Det ligger som en halvete. Opp, krompe, krompe, opp. Woohoo! Filmen er så bra, hao. Skal du på en jævla? Skulle ha tatt en jævla. Du retter jo. Det går litt. Det er helt enkelt å gå ut til en jævla. Det er helt enkelt. Det er ikke langt ut. Kan jeg bare skrotte? Skal du reile, Marius? Jo, skal ikke filme. Hvor skal jeg filme han nå? Eller litt lengre opp, kanskje. Få litt luft på deg, sånn at det ser bra ut. Får se først da! Du er ferdig? Kom igjen! Jeg vil gå rett til helvete her greier. Off the runway, pier white nights. Then I'm top on that I-95. Pink steer, sucker suit, who but I? On my way to party at Karoo and why? Now I ain't gotta tell you that some boys pop bottles. And mommy's looking at top. Says your earring, look at that thing. That's even bigger than the rock on my ring. Now she got a man, place of the Hawks. I'm like, come on, ma, you know me, run New York. Days in the background, put you to bed. Says he got brains, so I'm looking ahead. And I'm looking for bread, I gotta eat on the street. I'm a real G do real things. And I can keep a secret, it's the song that I sing. You know what I mean? Ja, men jeg ser så jævla litt teknisk nivå du som gjør på. Oi! Der er den halv litt der! Stefan! Jo! Han fyrer opp i nasen. Se da. Det er jo til hopp. Ordner litt. Sånn at jeg går oppover da. Vi sier at han rører. Kom igjen da, Lars. Følg til hvordan han tutt, tutt. Jeg skal skrive det ferdig!
Hopp, var försäkringen klar? Oj, halvete fan! Satan, för det borta hit! Satan, du från botten! Kom igen! Ta var greit! Åh, oh, trompe! Oj, halvete fan!